Ja, Ragnar, her det kommer enda en flott test. Hvor mange har det bort hos deg? Så kommer den ene finere etter den andre? Nei, jeg har jo... Hvis du ikke har sjølegaen, da. Ja, dette her, er ikke den fineste? Jeg da. Ja, grei å drive med. Ja, ganske brukbar. Ja. Hilde, er det du som driver med hesten? Tja, det er jeg som leder på tømkjøringen, i hvert fall. Er det grei å drive med, eller? Ja, det er en dame med litt egne meldinger, så det kan jo bli spennende å se hvordan utvikler seg. Du måtte stramme opp her litt, skjønt igjen. Det er ikke alltid som du vil, altså. Jo, men altså, det er jo ungest. Ja. Det kan jo egentlig forvente annet. Men de må jo lære seg hva som er rett og galt, ja. Ja, det er fornuftig, det. Ikke lov. Ja. Ja. Det er våken hest, hvertfall. Ja da. Ragnar Fremstad skjæla på ordentlig her, da. Det er tomkjøring. Ja. Kommentar. Dette her er jo veldig riktig. Få tommen ned her, så vi kan ha den som er rammet her sånn, hvis han prøver å snu seg. Det er i hvert fall helt sånn. Også at den som går og kjører her, at den holder seg godt bak. Han styrer hesten like godt om han går 3 meter bak, som å gå helt opp i baken på dem. Han har sjekk på, han har en human... Humansjekk, hvis den ikke vil ha så mye inn i både bitt og... Ja, her er alt, og det synes jeg er veldig greit at du får lært dem dette her med en eneste gang, for det er det de må gå med når de skal begynne å kjøre. Bitt, da? Bitt ser helt greit ut. Han har til og med... Det er en grunn til at travbitta har den stopperen her. Det er veldig mange som skal ha... De skal liksom ikke bruke det noen av nye, men det er en grunn til at den er der. For det er for at den skal styre. Den styrer så ikke... For har du en som får... Så kan du dra hele bitt-ringen igjennom munnen, da kommer det ikke igjennom munnen. Så det er veldig ligger som styring, så du har bittet liggende sånn. Passe bredde. At det ikke blir for bredt, så du ikke begynner å dra bittet. Nei. Ikke sånn. Sjekken er den... Sjekken kunne kanskje... Litt slakkere. Veldig mange er opptatt i dag med det med sjekken, at det kan være litt feil. Vi som har drivet med hest lenge, vi synes at mange trenger en litt sjekk. Men for til innkjøringen så kunne vært litt sånn. For det vi er ute etter med dette her, det er jo ikke for å sjekke den opp, men det er for at den ikke skal få huet ned mellom beina. For da har du ingen styring på den. Så dette var helt perfekt, utenom at kanskje den, nå slakker den sjekken litt, det tror jeg er veldig sånn. Bra, da slipper vi å få noen kritikere at vi driver og kjører med sjekk. Det manker en ting kusken, gjør det ikke det? Det er når pisken ble borte i travløp i Norge, så forsvant den helt i alt som har med trening av hest å gjøre. Og jeg synes det at hvis du har en pisk og får hesten framover, for det er viktig å få den framover, det er da det skjer aldri noe så lenge du får den framover. Men det er klart, jeg kjører, ja, og det er veldig viktig å ha med seg den, i stedet for å begynne å riste. Nå er denne sikkert sånn pigg og vild fremover, det ser sånn ut. Men du har noen som kanskje er tråkket og driver der og rister i tommene. Da gir du noen 2 beskjed, da gir du noen gå frem og gå tilbake. Så du drar dem i munnen, du skaper jo bare irritasjon til hestene deg selv da, hvis du slår med tommene. Ja. Så dette her ser bra ut? Veldig bra. Yeah.
dagen her. Det var to fine åringer, er det ikke det? Jo. Morsom å se på. Veldig moro. Se at folk jobber med det for å komme og vise dem frem, og det er kjempemoro å se det da. Steller godt med dem, er runde og fine og blanke. Ja, og så er de jo tomkjører med alene, og de er jo... Se at de er håndtert og jobber med, så det er jo veldig bra. Ja, de er fine. Kan du løpe en runde da? Det er fint eksemplar av hesten. Ja, takk for det. Ja, Toril, hva kan du si om frøken Flaks? Hva er du fornøyd med? Ja, vi er fornøyd når vi først kom oss hit. Ja, var det vanskelig å få på bilen da? Det var utfordring i dag. Ja, men det er ikke det. Du må ha den på en gang. Det er lettere nå enn når det har blitt 2 år. Ja, det er sant. Det er sant. Ja. Men det var en kjempefin hest, er det ikke det? Det var fin. Ja. Grei å ha med å gjøre av. Ja, ja. Fått stelt en del med? Ja. Ja, så tomkjøring og sånn, det har kommet godt i gang med, se. Ja da, og takler det godt. Ja, hva er planene nå fremover da? Det er jo vindhoppekriteriet. Ja. Eller mente du litt mer kortsiktig? Jeg tenkte litt på nå før havningen da. Skal dere spenne til en par ganger, eller? Vi tenkte å få for vognen et par ganger. Ja, så det er lettere å ta igjen til høsten? Ja. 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 Nei, det var en kjempeflott test. Du får lykke til videre, men. Takk.